Velkommen til første runde i 4 hvite middelalderen menns The Game Show. Bare avgitt. Kan dere svare den som nynner Sound of Silence etter en orgasme? Var det et kyss, eller var det første det var først debuterende, kan man si. Ja, i en bakgård i Oslo. Ja, altså, jeg var ikke i bakgården. Det kaller jeg å gi noen et poeng. Det kan jeg å argumentere. Men nå får jo dere samme som vi får nå. Vi vinner uansett, så det går fint. Så de får poeng uansett? Nei, de får ikke poeng nå. Hvis vi hadde hatt artist, så hadde vi fått 3 poeng, eller? Nei, 2 poeng da. 2 poeng da. Sånn det fungerer. Ja, nå tror jeg begynner å skjønne spillet selv. Oslo-jenter fremfor andre jenter. Har det... Ja, helt klart. Sånn har kortene falt for meg. Stavanger versus Oslo-jenter. Hva vil du si om det? Ja... Når gråta denne låta sist da, Håkon? Bare noen år siden da. Hvisker noen ord som du ikke vil forstå, men som vil skydde deg ändå. Hele veien har jeg skjult denne guilty pleasuren som møtte en dude som bare står på det. Sånn skal jeg også være. Au!